Ikke Henrik, eia Barmen, også fra Rasjøklubben Engersund. Vi har 109 Kristoffer Antonsen i BMW Kompakt NMK Bergensfører. 120 Amalie Aase fra NMK Egersund i en Opel Corsa Rosa Sådan. Vi har i Volvo 240 fra KAK. Og 11-2 Henrik Barman da. Men i Søring Jan Hilton fra KAK, svarte og hvite 240. Har BMW-føreren Kristoffer Antonsen på en andre. Så er det Emilia Aase som får problemer med Gorsan. Dette med på en femte. Rett i alternativen for Stian Hilton. Hvor Henrik Barmen passerer på en andre. Antonsen på tredje. I Aase fjerde. Og Emilie Køhn med Toyotaen fra NMK Bergen. En strøkende bil Bergensra kommer med. Men jeg synes det er så litt bra publikum og heia-gjeng fra Bergen her, er det stemmer det? Ja, der hører vi det, og der er det fart på Bergenstrand oppe på publikum. Ja, la de stille sterke. Vi vann i føring i en runde igjen. Det er Kristoffer Antonsen for å stille han helt om. Det er Barmen. Emilie Aase og Emilie Køhne fra NRK Bergen altså i sin Toyota. Den som røyklegger en del her, det er Emilie Aase. Det holder sikkert den siste halve runde.